er det noen som har stått her da, og holdt i ermene og slengt de ned i grava, sånn at de havna på den høyre siden av grava. Det har blitt gjort et oppsiktsvekkende funn i Bispegata i Oslo sentrum. 2 meter under bakken er det funnet en mystisk grav med 3 individer. Her oppe ved Hallvardskatedralen. Og her har vi egentlig litt uforventet kommet på en grav veldig godt bevart. Men det er ikke bare én grav, det er det som er så spesielt. Men her har det vært 3 individer som har vært gravlagt i samme veldig smale grav. Vi har allerede tatt bort individ nummer 1, og så ligger nummer 2 her, han lå rett under, og så ligger også nummer 3 rett under han igjen. Det er egentlig ikke uvanlig at flere personer ligger i samme grav, men det som er så kjempeuvanlig med det her greiene, det er posituren til armene. Han øverste, han lå i kristelig stil med armene ned. Men når vi tok ikke han, og så kom nummer 2, så ser vi her. Her er overarmsbeinet, og her er altså underarmen. Og den ligger jo rett og slett rett over huet på individet. Han har hatt armene rett opp i lufta. Og sannelig, når vi graver enda lenger ned, så kommer jo nummer 3 akkurat samme armpositur. Armene rett opp. De 3 individene dukket opp i forbindelse med at det nå bygges ut nye trikkespor. Det individet som vi nå holder på å ta bort, det viser visse indikasjoner på at det kan muligens være en mann, faktisk. Vi kan se det litt på bekkenområdet, men også litt på kjeveparti og litt muskelfester i hodeskallen. Hvis vi går ut fra at det er en han, så ser det ut som han ikke er, han er i sitt beste alder, kanskje rundt 25-30 år, rett og slett på grunn av tennene. Han har ganske nedslitte tenner, men så har han plutselig fått visdomstannen sin. Og den er jo ikke slitt i det hele tatt, men den er veldig frambrutt. Så det indikerer sånn, ja, kanskje røffelig 25-30 år da, uten at vi skal si det helt sikkert før analysen er foretatt. Men det som også er litt interessant med han her, han har fått slått ut av en tann. Ganske like før han blir, har blitt gravlagt. Men det blir jo så mye mer personlig når man ser tennene, synes jeg. Det er jo noe man ser på levende mennesker også, og så ser man det på de døde. Og det sier liksom så mye om personligheten, hvordan man har sett ut i ansiktet, og hvordan man har sett ut når man har smilt. Skjelettene skal nå flyttes og undersøkes for flere spor. Nei, denne grava tar jo ekstra lang tid å få renset fram, fordi at det er 3 stykker som ligger oppe hverandre. Og man er ikke sikker på hvilket bein som tilhører hvilket individ før de er godt renset fram. Så rensearbeidet, det tar kjempelang tid. Siden disse opptakene ble gjort, har det blitt funnet kuttmerker på halsen til et av skjelettene. Derfor er en av teoriene nå at disse individene har omkommet som følge av kamphandlinger.